Olland vinner den råsterk spissen. Kjesbø prøver seg selv, Mathias Kjesbø da. Ja, det er ikke så halvgærlig det på det. Kampstart klokka ett da. Ørnesparket fra Austad. Einarsen Hansen som får panna på han. Hun går over. Viresein Paul Nelsen igjen nå da. Tilbake igjen til Viresein Paul. Avslutningen går på utsida fra svensken. Vært mye involvert her i starten. Leo Kornik Sunde nå da. Innlangs bakken. Så går den forbi alle. Stor mulighet. Og lengste prøver seg på et kunstnummer der Kornik. Får den tilbake igjen. Leo Kornik 1-0. Rosenborg 2. Her nå Jaden Nelsen. Inn foran. Ja, det blir farlig. Det blir vel en corner til slutt. Det er en Vardal-spiller som er sist på. Øverås. Spenn Øverås prøver seg selv da. Fra nå da. Thorsen kan prøve seg selv. Og Even Thorsen på en meter. Og bryt da. Flyum nå. Enarsen Hansen. Det stopper litt opp for Simon Enarsen Hansen. Ja, han er først på den, Nelsen. Kommer han alene med Melting, han har med seg Kjellbredt. Meltingen får avverget, og det er en gigantisk mulighet. Det er jo nesten på å flikke den videre. Kjellbredt satt på toppfart her igjen. Nelsen nå da, inn i 16. Litt skrått er det, men den går på utsida fra Kanspil. Herlig stikker mot Kornik, får slått inn, og Nelsen denne gangen som får panna på han. Skal alle gode ting bli fire da, drar seg innover, Melting, det blir en rettur, Viresein Paul via stanga og i mål. Da har vi gjennomført 2x45 pluss, og det er 2-0 til RBK. Gratulerer med det, og 3 poeng. Takk også Verdalen for kampen, ønsker alle held og lykke videre. Så til vår kjære publikum, takk for oppmøtet. Vi ses i plussen igjen, 3x45 igjen. Ha det godt!